du om det? Nei, jeg synes det var helt utrolig. Vi det utrolig gøy at så mange virkelig liker oss så mye da. Så jeg tror de bare gleder seg veldig mye til seg. Og det gjør vi også. Ja. Så det, jeg tror det blir veldig god stemning. Jeg tror vi kommer til å se det hjemme hos dere. Hva skal du si når du møter dem? Det vet jeg ikke. At det litt bra. Skal du si at de lukter godt for de gjør det? Det som nå, nå skal vi gå sånn type privat skole, privatist heter det, og det jo på grunn av at det har vært litt vanskelig å gå på vanlig videregående på grunn av den fraværsgrensa. Så da kommer vi til å gå der, vi kommer til å ta to fag hvert år, tror jeg. Så ja, det blir noe spennende å se hvordan det går, jeg tror det kommer til å gå veldig bra. Begynner med matte og naturfag. Du gjør det? Ja. Ja. Hva drømmer dere om? For å være helt ærlig, så har vi har vært på en Europa-turné nå, bare med Martinus, med Jason Derulo. Men vi håper jo en gang at vi kan dra på en sånn verdensturné og reise rundt og sånt. Hele verden. Ikke bare i Europa, men også i Sør-Amerika, Nord-Amerika. Overalt liksom. Det er, bare, altså det er jo den største drømmen som vi har pratet om før da. Mm. Hvor er du der? Nei, det er vanskelig. Det tar noe litt tid da, det tenker jeg. Ja. Jeg vet ikke om vi kommer dit en gang heller da. Nei. Skal vi si, hvor gammel er 16? Jeg tør ikke å si fem år heller, men det det ikke vanligvis det folk sier, gi oss fem år. Men da vi er bare litt over 20 da. Gi oss... Ikke ti år heller, det blir for mye, ikke sant? Skal vi si fem år? Ok, fem år.